Den siste biten også. Det var ikke riktig de samme naturskildringene som vi så i den forrige boken her, men jeg tror det er en del prinsipielle ting som vi ser i det som skjer på Sydvaranger, som er interesse, av interesse for prosesser på mange forskjellige hold. Logoen her, det gamle av Sydvaranger sin logo, den har fulgt med hele veien. Og bildet nederst viser liksom prosessen ifra dagbrudd, transport med jernbane og til kai. For å vise litt av dimensjonene i det her, så hadde jeg lyst til å ta med de to planområdene i den planen som ble lagt fram sist det var snakk om utredning. Det som er viktig for oss, særlig da, er fjorden. Og det er ca. 30 kilometer med fjord. Her går Korsfjorden inn til Neisenvassdraget. Langfjorden inn går til Lakseelv her. Laksen gyt innerst inn i Bøfjorden oppe med Borgestrøm. Så det er til sammen, det tror jeg, 6 lakseelver som er berørt av denne nasjonale laksefjorden. Selve gruveområdet er på ca. 30 kvadratkilometer. 10 kilometer langt fra nord til sør. Og sånn rundt regnet 3 kilometer på bredden, på det bredeste. Har den tatt med ørnevann også? Ja. Ørnevann er bare en liten pytt med. Ja, nesten. Sånn ser det ut i gruveområdet. Dette er det stedet der overskuddsmassene havna. Kommer ned med jernbanen, blir prosessert her, og så går overskuddsmassene, eller gikk overskuddsmassene, til et stort område her. Det er sånn ca. 1,5 kilometer langt, og fjorden var 700 meter bred på det bredeste. Og nå ser dere at det er en smal renne forbi her. Så. Jeg skrev Sydvaranger 3 på overskriften her. Og det er fordi at det har vært 3 Sydvaranger. Men det har vært 4 prosesser der man har i hvert fall prøvd å få drive gruve. Den første, Svein hadde noen stopp inn i midten der, men jeg har kallet det Sydvaranger fra 1906 til 1997. Så ble det lagt ned. Stoltenberg satte kroken på døra. Og etter kort tid så fikk et firma som heter Australian Bulk Minerals lov til å de fikk en slags konsesjon da, og prøvde å få startet drift, og de ga da opp i 2002. Da hadde de ikke klart å reise penger og få satt i gang drift, og jernmalmprisen var relativt lav fremdeles. Så startet man opp Sydvaranger gruve. Prosessen startet i 2007. Driften kom i gang i 2009-2010. Det er skrevet 2009 her. Og den gikk frem til 2015, da det ble lagt ned igjen. Interessen bak dette her, det var Northern Iron, som hadde hovedkontor i Perth i Australia, og Felix Tschudi, en norsk reder, og ja, han er spesielt interessert i logistikk. Den gruva der, når de startet opp, så det som skilte dem fra den forrige driften var at det var en stor økning av volumet, hvor mye de skulle skipe ut per år, og de skulle bruke mer kjemikalier, og til dels også andre kjemikalier enn det som var brukt før. Og dette er viktig å ha med seg, at det var stor forskjell på det de gjorde i den fasen, og det de hadde gjort tidligere. Siste
delen av det her, den oppstarten som har skjedd nå, den vet alle veldig lite om. I går fikk jeg vite hva firmaet heter. Og de skal hete Sydvaranger AS. De fikk ved hjelp av den samme Trudy tak i selskapet igjen. Og skal si litt mer om selve driften etterpå. Det som er et viktig element i alle saker vi har snakket om, det er dette med den samfunnsmessige verdien av det man skal gjøre. Så dette er noe som samfunnet tjener på. Dette endte i en milliard konkurs. Mange som tapte penger. Hvor mye penger som de har fått for den malmen som de har produsert, det er det ingen som vet, men vi vet at det har vært store overføringer av penger til andre deler av konsernet. Og her ser vi logoen til Northern Ireland. Og det brevet som, eller infoen som gikk ut til de ansatte 18. november i 2015, når de måtte stikke pipa i sekken. Ja, denne gruva skulle jo være viktig for hele kommunen. Og det man snakket om var ringvirkninger og lokale leverandører. Og mange av de her leverandørene, de ble da, eller de satt med svarte per når de gikk konkurs. Sydvaranger var dårlig å betale regningen når de gikk dårlig for dem. Og det var mange som slet i ettertid. Blant annet en stor entreprenør som heter Sundqvist, som hadde kjøpt inn en masse boremaskiner som drev og boret hullene for de sprengningene som skulle foregå i gruva. Ja. Når det nye, her ser vi nyheten om at man tror de har kjøpt konkursboet til Sydvaranger gruve. Igjen for en slikk og ingenting. Som var det som han betalte når han slo til seg hele gruveområdet, havneområdet og en stor, mye areal i Sydvaranger kommune. Når han solgte det her til gruvefirma, altså Northern Ireland, så beholdt han selv havneanleggene som alle produktene må skipes ut gjennom, og han beholdte retten til det gråberget som lå igjen i gruva. Som man også har sett en del av, blant annet til Russland, der de har brukt det på oljeanlegg i Karahavet og lenger øst i Russland. Så bare på utleie av kaja har han tjent mer enn det han ga for hele skiten da han overtok det. Ja, hvordan gikk det her, når de startet opp igjen? Som i den forrige perioden, så hadde det gått litt i rødt og natten. Vi har ikke visst liksom, hva er det de holder på med nå, hvordan skal de gjøre det her. De fikk en veldig god idé, og det var å ta avgang i denne slamdeponiet og produsere jernmalm ut av det. Her ser vi han Felix Trudy. Og i forhold til de spørsmålene som står her, så når de gikk konkurs, når de gikk skjevt det her, så oppdaget man at i gruva så hadde de hadde brutt de betingelsene som lå i gruveplan. Og når man driver i gruve, så må man forplikte seg til å drive på en jeg håper på å si bærekraftig, men i hvert fall en langsiktig måte. Det vil si at de har ikke lov til å bare skumme fløten for å ta ut gevinstene i løpet av kort tid og la resten bli liggende. Her er store malmressurser i grunn, og man må drive på en sånn måte at man får ut mest parten av de ressursene. Det har vært nevnt tidligere i dag at du får ikke lov til å fylle i gruve fordi at det ligger ressurser lenger ned.
som det da blir vanskeligere å få tak på. Når han ble spurt, de som drev gruva ble spurt, så hvorfor de har brutt planen, så sier de, ja vi måtte. Så de skummet fløtten, og det var ganske lite igjen når de måtte gå til skifteretten. Og hva skjer da med de som har brutt loven, har brutt avtalen og den konsesjonen de har fått hos gruvedirektoratet? Blir de straffeforfulgt? Vi har ikke hørt om noen ting sånt. Det har vi ikke hørt om i forhold til noen brudd på de betingelsene som mineraldirektoratet, som de i dag heter, har satt fram. Vi ser at det er samme eier. Ja, og en av de store tingene som vi er spent på nå er at får de lov til å starte opp igjen enda en gang uten konsekvensutredning? Det er liksom de store spørsmålene som er viktige for oss nå. Men hva er det som skjer, og hva er det som foregår? Har sendt Naturvernforbundet i Sør-Varanger har stilt spørsmål til flere instanser. Vi venter enda på svar. I går ringte jeg til Arnfinn Mentjärvi, som er driftsjef, og spurte han direkte hva er det som foregår. Og han var åpen og fortalte det han... Han sier at det som skjer nå, det er ikke en ordinær gruvedrift. De driver på anlegget for fremtiden, prøver å finne ut hvordan de skal få utnytte de ressursene som er der, og har engasjert eksperter for å jobbe med en gruveplan og en kartlegging av ressursene, sånn at vi kan få gjort det her på en best mulig måte. Ut fra det deponiet som er der, så har de produsert som cirka en båtlast som er eksportert. Og så ser han at det er nok der til en halv båtlast til. Det er jo penger, men de bør vel helst ha, det koster jo noen ting å hente en båt også, så det kan jo hende bli liggende til de har mer å sende ut. Det deponiet som ligger der, det de har rett til, det er det som er over flomål. Og hele det deponiet, det har forskjellige interesser tenkt at de skulle bruke til logistikkområdet. Det skal være lagringsområde for eksportindustri. Og ja, det er i det hele tatt... Sør-Varanger kommune satser på Barentshavet, oljeaktivitet i Barentshavet og på den nordlige sjørute. Og da er det havneområdet det er viktig for dem. Og nå har de da begynt å spise i hjørnet på det her området, og det er kanskje ikke så nøye, for de skal ta noen andre områder som også omfatter reduserte beiteområder for det lokale beitedistriktet. Fremtidsmålet var at de skulle ha småskala gruvedrift. Og han sa konkret i et volym som ikke involverte pendlere. For hensikten med å skaffe arbeidsplasser til en kommune, det er jo at folk i kommunen skal ha en plass å jobbe. Det skal bli skatteinntekter til kommunen, og det skal liksom bygge opp samfunnet. Sånn var det i ikke stor nok grad når det gjaldt det forrige Sør-Varanger. De var ikke villige til å legge til rette for at folk skulle bo i kommunen, men forventet at folk skulle komme og bygge i seg hus, og så når man ikke visste om hvor lenge denne driften skulle vare. Og det visste jo at det ble jo ganske kort tid. Så det var i hvert fall 50% pendlere på slutten. Det var mer enn når de startet opp. De har ikke besluttet på hvilken måte de skal drifte det her, om det skal være dagbrudd, eller de skal gå under jord. Sannsynligvis så kommer de til å drifte i dagbrudd så lenge de kan, og så går de under jord der. Men ingenting er bestemt.
det sånn at du vet egentlig ikke hva fremtiden bringer? Titelen på forrige dag fikk jeg vite i dag skulle være krav til oppstart. Krav til prosessen har nok ikke følt nøye nok med i det her. Og hvilke krav man setter til oppstarten, det vet vi jo ikke enda. Men vi har også i de her brevene som er gått til kommunen, til fylkesmannen og til mineraldirektoratet uttrykt bekymring for at man enda en gang skal starte uten en konsekvensutredning som kan fortelle om hva prosessen vil bety for natur, miljø og for samfunnet. Ja. Og i 2009 så var det altså ikke noen konsekvensutredning. På tross av at vi hadde fått en ny plan- og bygningslov, et vanndirektiv og en naturmangfoldlov, så sa Sør-Varland kommune at nei, dette er bare fortsettelsen av noe man har gjort i mange år før. Så det trenger ikke noen konsekvensutredning. Fylkesmannen sa at dette er ulovlig. Et så stort tiltak, det skal konsekvensutredes uansett. Det var ingen som hørte på fylkesmannen heller. Vi brukte jo også de samme argumentene. Så nå er det store spørsmålet, kommer det noen krav i 2017 når de eventuelt skal sette i gang igjen? Og så er vi veldig spent på om det skal være sånn at brudd på konsesjon og gruveplan skal ha konsekvenser. Så kunne ikke svare på de to hovedspørsmålene her. Og det er fordi at det ikke er svar på de spørsmålene enda. Det må først behandles, og det blir en del av prosessen hvis de kommer så langt at de skal sette i gang med noen ting. Ja. Men det tror jeg de vil gjøre når han skylder og kommer på å kjøpe her, så kommer det til å bli en eller annen form for gruve her. Ja, takk.